Vi gikk inn i Sinelde fordi at vi ville være en del av et større nettverk som driver med forskning og utvikling. Fordi vi tror at Sinelde vil få en betydning i fremtiden. Vi får blant annet ut økt kompetanse. Vi får være med og høre på forskning og nye tanker som vi tar med oss hjem og diskuterer sammen med andre i selskapet. Det kan være at jeg treffer noen i lunsjen, som jeg sitter og snakker med i lunsjen og forteller egentlig at nå har jeg vært på en samling i Sinelde, og der snakket vi om det og det, og der kan det være en rapport som kan være nyttig for deg i det arbeidet du har. Altså sånn, rett og slett spre det i det daglige, tenker jeg er en god måte å gjøre det på. Og så får jo de som, når vi er på Sinelde, så kommer vi som regel flere fra selskapet, og det varierer litt med hvem som er. Og de får også en inspirasjon og synes dette er kjekt, kjekke arrangement, du får et godt nettverk, du snakker med noen du ikke har truffet før. Du får gjerne vite at andre har akkurat de samme problemene som deg. Du går og stemmer ikke alene om det vi holder på med. Så der har du også en nytte.